på det, fordi at Norge som en nasjon eksisterer jo kun som en romersk slavekoloni innunder dette imperiet i USA som nå faller, som har eksistert i 150 år. Så vi lever bokstavlig talt i en kjeller her, så det på tide med en oppvåkning. Dette her en helside fra meg i Dagbladet. Jeg har vært involvert i det meste av norsk filmpolitikk og opplevd og vært på møter med de fleste på Stortinget, og jeg kjenner til at det et rent skuespill som foregår der. Altså, Gro Harlem Brundtland-regjering nummer 2 fjernet skatteordningen på 80-tallet, som amputerte hele den norske private filmbransjen for å gjøre filmbransjen totalavhengig av staten. Så skatteordningen den finansierte flere filmer på 80-tallet, og Gro 2-regjeringen fjernet denne ordningen. Og det veldig viktig for at hele det norske fascistiske apparatet opererer på en måte som at for å gjøre oss mest mulig avhengig av staten. Fordi at, og det, da kommer vi også tilbake til barnevernet som Ingar snakket om, at man fratar barna fra mor, og på den måten gjør staten til mor veldig tidlig. Men denne planen går jo rett i vasken nå, fordi at det fascistiske USA ramler jo sammen nedover seg selv, og det bare sett tilbake på historien. Romerriket faller gang etter gang etter gang. Og grunnen til at Romerriket alltid faller, for at dette venstre radikale systemet ikke klarer å inkludere forskjellige kulturer, og totalt uempatiske, og kun opptatt av fragmentering og system, system, system. Så nettopp derfor så ramler Romerriket nedover seg selv, og det veldig godt i disse tider at det skjer. For da får vi en oppvåkning, og Norge, Tyskland og Norge vil være det siste landet i Europa som våkner. Altså Norge selve sementeringen av Babylons tårn, fordi vi ble konstruert som et resultat av at Roma rekonstruerte seg selv på amerikansk jord etter borgerkrigen. Så dette selve grunnmuren til Babylons tårn. Så her vil ruinene ramle nedover seg selv og treffe hardest helt til slutt. Så utover det det noen andre som vil si noe her. Det noen andre i borgen? Jeg kan ta en gang. Kan bare slå.